Som du kan se i de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det her vi skal gjøre tungt for. Thank you.
De laster tungtvannet over i lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Der vannet. To steder igjen nå. Das heißt Monate her, dass uns irgendwas aufgeheitert hat. Yeah.
Dette må være bygd av det markerte planen. Jeg må finne politistasjonen. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metallluken. Det her. Jeg må ødelegge alt.
Der er kaien. Tyskerne er oppe og bare tungtvannet der. Unterwegs fanden wir ein Lagerhaus voll mit Wein. Und keine Menschenseele in Sicht. Gott, steh uns frei! Einer von uns ist am Boden! Haltet eure Position! Verdammt! Soldat am Boden! Tønne der.
Det må være kaien som ble nevnt i planen. Det var siste. Alarm! Alle Patrouillen müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden angegriffen. Det mer igjen. Jeg må komme inn i bunkeren. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen. Kamerad! Ich bin auf die Gefahr.
weiter. Tungtvannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier!
Gas! Jawohl! Halt! Kein Schritt weiter!